Velkommen tilbake til The Elses Råd. Denne uken har dere fått noen ord som har bokstavene R og N sammen. Dere fikk liste meg på mandag, som vanlig. Og så har det nå fredag, så det jo litt vel tid å ta en diktatprøve. Det kan hende du har ikke øvd noe ting på det, og det helt greit. Men jeg vil gjerne vise dere hvordan alle ordene ser ut i løkke, og jeg har lyst til at dere øver på det. For jeg vet at det noen av dere som fortsetter å øve på løkke, så det kjempefint at du bruker denne anledningen til å gjøre det mer. Og hvis du har ikke delsesråd, så det alltid bra å øve med ord som høres likt ut. Fordi plutselig kan man mange flere. Fordi da ser man litt mønstre i bokstaver. Okay? Så da kan vi starte. Denne uken fikk dere en liste over 6 ord som vanlig. Og så hadde vi bonusord. Og så var det noen som ville ha dobbelt bonus. Så det hadde vi det også. Så skal jeg snu kameraet ned litt. Da skal jeg lage en liste over disse 8 ordene da. Og etter det, en annen dag, kanskje på mandag, eller i helgen, kan du gi deg selv en diktatprøve. Du kan spørre mamma og pappa om de kan si ord til deg. Og da kan du skrive det ned og sjekke etterpå. Se om du har gjort det riktig. Det ikke alle bokstavene vi hører, så det kjempefint at man øver seg på liste. Masse. Før de tar prøven. Det jo greit å ha noen feil, men det ikke det også fint å vite at du har øvd nok til å ikke ha feil? Det altså en veldig fin følelse. Ok, nå snur jeg kameraet ned litt. Ok. Så. Det uke 48, tror jeg. Da skriver jeg uke. 48. Sånn. Og det mange som liker å skrive på toppen. Hva det vi øver på? Og vi øver på R og N sammen. R, N, R. Da skriver jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, sånn. Da lager jeg 2 stjerner til bonus. Ok. Det første ordet var jern. Og det var noen som ikke visste hva det var. Det jo en mineral. Jernalderen. Vi kan jo lage ting av jern også. Hvis vi ikke kan så mye om jern, så kan vi forske litt på det. Jeg tror mamma og pappa kan mye om jern. Da skriver vi jern. I løkke. Ja. E. R. Jern. Prøv selv. Setningen vi hadde i gruppen var «Jeg jobbet med jern for å lage et svært jern». Ordet nummer 2, det var «ørn». Og «ørn», det en type fugl. Setningen var «Jeg flyr på en ørn». Skal vi se. En «ø», det starter det samme som en «o». På slutten så tar vi en liten dash over for å lage en ø. Sånn. Den går ikke rett gjennom som det gjør i vanlig stavskrift. Det var ørn. Ord nummer 3 var tun. Tun en type gymnastikk. Det hvor man bruker kroppen. Man må være ganske sterk og gjøre tun.
Sikkert mange av dere som har gjort turen, eller synes det gøy. Hvis man holder på saltoer eller spagater og sånn, så gjør du en turen. Da skriver jeg turen. U-R-N. Turen. Neste ord tårn. Tårn. Skal vi se. Der kanskje. T. Og R. Og så trenger vi den lille rundingen der. Tårn. Det mange som liker å bygge tårn med Lego for eksempel. Tårn. Ok, neste. Lite grann. Det ligner lite grann på nummer 1, jern. Det hjerne. Og da vet vi det, hva det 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 man har oppi her, som tenker for oss. Det hjerne. Og det som litt vanskelig med hjerne, at det starter med en bokstav som vi ikke hører så godt. Faktisk, vi hører ikke det i det hele tatt. Det helt stum. Stakkars, du får ikke lov å snakke det hele tatt. Men det starter med H. Så da skriver vi. H. Og så kommer I. E, R, N, E. Så går jeg tilbake her. Til slutt. Så hvis du ser på hjerne og jern, så har du faktisk jern opp i hjerne. Så det ikke så mye mer du må øve deg på. Du må huske den stum H-en på starten, og den E-en på slutten. Men man hører E-en da. Hjerne, man hører det. Jeg har ikke glemt. Jeg har en hjerne. Jeg har en hjerne som jeg tenker på. Nei, jeg har en hjerne som jeg tenker på. Og tenker med, kanskje. Okay, nummer 6, det siste ordet i listen, var bjørn. Bjørn. Vi hører første lyden, B. Hvis jeg setter den her da. B. J. Ø. R. Samme igjen. Og så går jeg tilbake til slutt. Setter en dash over Ø. Og en prikk over J. Bjørn. Jeg så en bjørn i skogen, for eksempel. Hvis du har lyst, så kan du sette en strek under R-N i alle ordene. Da ser du det litt mer tydelig. Så det var jern, ørn, turn, tårn, hjerne og bjørn. Og så hadde vi, nå hadde vi noen bonusord. Og det første var bjørneklem. Og hvis du hører det sammensatt, du hører først hvilken ord. Hva hører du først da? Jeg setter litt opp. Ja, du hører bjørne. Så bjørn da. Og så hører du klem. Så to ord som har blitt dratt sammen. Da skriver vi bjørneklem. Jeg vet hvordan man skriver bjørn, fordi det var her. L-M. Klem. Ok, men det høres akkurat ut som det skrives, så jeg tror det går bra. Da vi ser. B. J. Ø. R. E. Bjørne. K. L. E. En liten dash over Ø, og en prikk over J. Og det jeg liker med Løkke,
at man ikke glemmer at ord henger sammen. At bjørneklem, selv om det to ord, så har det faktisk satt sammen. Bjørne. Og så glemt. Vet du hva en bjørneklem Kjempestor klem. Det siste ordet var tårnebusk. Tårnebusk. Kanskje jeg sier det feil. Tårnebusk. Det de buskene som har masse torner på, som man kan prikke seg på. Rosebusker for eksempel, de har mange torner på. Og da prøver vi på det. O. R. N. E. Torne. Og så B. U. S. K. Tornebusk. Og så var det RN der, og RN der. Så det var listen. Hvis du klarte ikke å følge med meg, så kan du stoppe videoen her. Og prøve å skrive ordet selv. Okay. Det siste ting jeg vil snakke med dere om, hvis jeg bare tar det litt opp. Først, hva det med å være takknemlig? Vi snakket litt siste gang om at å være takknemlig å ikke bare si til andre det du liker og det du glad for at de gjør, eller ting du har, men at du også føler det inni deg. Så det veldig lett å ikke være takknemlig. Fordi noen ganger kan man bare tenke at, ja, men sånn det, eller sånn har det alltid vært. Ikke at, kan jeg faktisk miste dette her? Ville det ha gjort meg lei meg om jeg har gjort det? Jeg faktisk veldig glad og takknemlig at det i livet mitt. Og det mange måter å vise takknemlighet på. Når du hjemme for eksempel, man kan jo kanskje vise takknemligheten til de man bor sammen med. Det en lille takk jeg kan gi for eksempel? Pleier du å si takk for maten, for eksempel, at du ferdig å spise, eller går du bare fra bordet? Var det ikke noen som laget maten til deg? Som ville at du skulle bli frisk? At du skulle ha det bra? At du skulle bli god og mett? Kunne man ha vist takknemlighet over søskene sine med å kanskje leke med dem? Selv om kanskje det ikke noe du har lyst til akkurat da, men da tenker du at jeg veldig glad at de i livet mitt, selv om vi krangler. Kanskje jeg skal spørre om de at jeg skal lese en bok, eller at vi kan gjøre noe hyggelig. Tenk på takknemlighet i livet ditt. Hvordan kan du vise det til de som rundt deg at du glad i? Og tenk på skolen. Det har vi snakket om. Skolen skal snart rives. Og det som veldig spennende at den dagen vi kommer tilbake, så overtar vi det nye bygget. Så det betyr at småskolen skal snart bli borte. Det veldig rart for meg å si det, fordi jeg har vært der lenge, og jeg har sett mange elever og familier komme inn og ut av huset, og kolleger også, de andre jeg har jobbet sammen med, så jeg vet at jeg blir lei meg inn i meg, selv om jeg spent på det nye bygget og spent på nye ting. Jeg blir også litt trist å tenke på at det skal ikke bli lenger. Så det begynner jeg å bli veldig takknemlig for selve bygget. Jeg vet at Storskolen har gjort noe morsomt. De har begynt å tegne på veggen. Det lov? Men det var en takk. En takt bygge. Det kan vi se på når vi kommer tilbake. Kanskje vi kan gjøre noe lignende på småskolen? Men hva vi glad? Hva vi takknemlig for at småskolen har gitt oss? Har du lært å lese mens du har vært i småskolen? Har du skapt noen venner kanskje på småskolen når du har vært der? Har du hatt noen hyggelige stunder? Noen gode minner? Har du takknemlig for selve bygget? At jeg har holdt deg varm, for eksempel?
Tenk litt på småskolen. Tenk litt på den tiden du har hatt der. For noen av dere så har det vært i over 2 år. For meg så har det vært 10, tror jeg. Det er lenge. Jeg er spent på det som kommer snart. Men jeg er også takknemlig for det som har vært. Så, jeg håper dere har en god helg. Og vi ses snart igjen. Lykke til med diktatprøven. Lykke til med løkken hvis du må øve på det.